Har du tenkt å legge bruddskifer i hagen og lurer på hva du skal gjøre med fugene? Da må du ferdig med her, så skal jeg vise deg 5 ulike fugetyper. Hei, jeg er Per Kjetil fra Minera Skifer, og det her er Skiferskolen. Første fugetype er grasfuga. Det er pent, og selve dekket blir veldig stabilt, fordi at skiferen på en måte gror litt fast. Dersom du ønsker gras i fugene, så anbefaler oss at du sår gras i stedet for at du venter på at det skal bli til seg selv. Gjør du det nemlig, så vil du også få en god del ogras med på kjøpet. Bruk frø til lavtvoksende plen og bland det i en bøtte med jord. Komprimer jordmassen godt ned i fugene med fingrene. Ikke fyll på mer enn at det gjenstår minimum 5 mm opp til skiferkanten for å unngå at jord og frø vaskes ut. Det vil ta litt tid før spiringa og at det gror til, og i den perioden så kan det bli litt søl, spesielt dersom det er mye nedbør. I fortsettelsen må graset klippes, ellers er det lett at graset gror for mye inn på hellene. Fugetype nummer 2 er å plante sedum i fugene. Det er en grønn løsning som blir stadig mer benyttet. Sedum er planter fra bergknappfamilien, og er planter som trives i næringsfattig tær jord, og dermed egner seg godt på plasser hvor det vanligvis kan være vanskelig å få planter til å gro. Fordelen er at det er veldig dekorativt og lettstelt. Sedum trives ekstremt godt sammen med skifer, blant annet fordi skifer magasinerer varme og dermed gir topp vekstvilkår. Den vokser tett og ogras fortrenges. Sedum har flotte farger som endrer seg med årstida. Løsningen er veldig fin å bruke for å sy sammen området mellom skiferplattingen eller skiferstien mot omgivelsene, som plen eller berg i naturtomt. Men du kan også fint plante sedum i alle fuger dersom du har god nok fugeavstand. Det bør være minimum ca. 3 cm. Sedum kjøpes i ferdige matter, med en variasjon av ulike arter som blomstrer på ulike tidspunkt. Legg gjerne ned en stripe med fiberduk i fuga. Fyll på litt jord. Riv av et passende stykke av sedummatta og plant det ned i fuga. Press godt ned og fyll eventuelt på med mer jord om nødvendig. Vattning etter planting slik at røttene får etablere seg. Tredje løsning er å bruke subbus. Det gir et veldig rent uttrykk og er lett å vedlikeholde. Bruker du subbus, som er en masse med mye nullstoff, vil den sette seg godt fast i fuga og bli tilnærmet tett. Fordelen er at du kan fylle fuga tilnærmet helt opp. Ulempen er at det lett blir en del søl ved regn. Nullstoffet i subbusen kan flyte litt utover skiferella inntil subbusen har sett seg. Strø på subbus, kost det ned i fuga. Gå over til fuga virker metta og helt fylt opp til topps. Dusj over med litt vann og la det synke ned i et par dager. Gå over og fyll etter om behov, helt til massen har sett seg. Fjerde fugetype er å fylle fugene med grus. Det gir et veldig rent uttrykk og er lett å vedlikeholde. Bruker du grus, f.eks. en fraksjon på 2-8 mm, så vil fuga være drenerende. Fordelen er at vannet vil renne gjennom fuga. Det blir derfor et veldig rent dekke, så sant du ikke fyller fugene for høyt. Gjør du det, vil du lett kunne dra med deg grus utover. Bruk av grus krever også forholdsvis smale fuger, opp til maks 2 cm, av samme årsak. Strø på grus. Gå over til fuga virker metta. Fyll etter, men ikke fyll høyere enn at skiferfugen ligger ca. 5 mm under skiferoverflata. I fortsettelsen går du over og fyller etter og gjentar med litt vanning etter behov. Siste løsning jeg skal gjennomgå er bruk av hardfug. Det finnes nemlig fugemasse som herder, men som likevel er så fleksibel at den kan brukes på skifer lagt på bakken. Dette gir et svært rent uttrykk. Her får du en tett og fast fuge, à la en sementfug. Så for å bruke den metoden er du avhengig av godt fall på hele overflata. Fordel fugemassen og fei den utover skiferen i begge retninger til fuga er fylt opp. La det gjenstå litt overskudd på fuga. Komprimer massen godt ned med f.eks. ei fugeskje. Etterfyll fuga nøye og kost over overflata. Dusj forsiktig over med vannslange eller dusjflaske til massen er gjennomfukta uten at sanda flyter utover. Herdetid er 1-3 døgn, avhengig av temperatur og luftfuktighet. Følg for øvrig produsentens anvisning nøye. Jeg håper dette var til nytte eller inspirasjon. Ønsker du en skriftlig gjennomgang av dette, så finner du en link til den i beskrivelsen under. Takk for at du så på Minera Skiferskolen. Abonner gjerne på kanalen vår for flere tips, triks, gjør det selv videoer og bruksmuligheter.